skal vi se. Hvor hårball? Hårball. Hei alle sammen, velkommen til en ny Pokemon-video. Jeg i Frognerparken for å farme, og jeg har jo med Ellen. Hallo! Sjekk ut hun på YouTube, beskriver seg her nede, og jeg skal prøve å være flink til å poppe opp en eller annen, ja, en eller annen video et eller annet sted oppe her. Så la oss ta og hunte etter, ja, Charmander. Yay! Hopp, hopp! Geodude! Det var en ganske bra start da. Den var jo i 353, Ellen. Hallo, min er jo 80! Din var jo 80. Så hører vi bare. Yes! Men nå er jeg da, som sagt, litt høyere level, altså jeg har litt mer sjans for å få litt høyere Pokémoner, da. Jeg kaster på første forsøk noe som er positivt, positivt, og den hopper så klart ikke ut. Yes! Woho, woho! Ok, det var litt overdramatisk, men jeg fikk den da. Ellen fikk også en Charmander. Min var, ja, fin en, men jeg må jo ha, som jeg har sagt før, jeg må ha 600 Charmander. Men min er mye mer hissig, ja. Jeg tror Ellen har mer flaks ved å treffe sin. Det er en skilpadde, ja. Den vil jeg ha. Yes, yes. Tommel, hashtag tommel opp. Og nå er ikke jeg så veldig gira på det, men vi tar og tar denne lille skilpadden her. Den er så nuslig og søt, gutt. Trikset, nei, hva skjer der? Trikset er å bruke en Great Ball eller en ult. Nå bruker jeg masse kast her. Men uansett, jeg gir ikke bruke Great Ball eller noe sånt, fordi jeg har ikke så veldig mange av dem. Men jeg traff den til slutt, noe som er nice og positivt, og det virker som Ellen fikk den. Hun fikk den, ja. Veldig bra. Jeg fikk den. Nei, så stakk den av. Se den lille søte given der, da. Åh, så nusselig. 767 combat power var den her. Vi kjører... Det er sjukt. Det er høyt. Hvilken level er du i? Jeg er 26. Denne given var i 767. Jeg kjører Great Ball, noe jeg i dag ikke kunne kaste i dag. Andre kast, nei, det funket ikke heller. Ok, tredje kast, litt svakere kast. Så der da. Den er så søt, den har sånne der Bambi-øyner. Det er så nusselig, men den hopper ut. Det er ikke så bra. Ok, vi kjører Berry. Forhåpentligvis så klarer jeg å catche den med ulterballen. To, tre, yes! En Charmander i 200 og et eller annet. Der kjørte politiet, som passer på at folk oppfører seg. Det er veldig, veldig bra. Kjekt å se politiet ute på patrulje. Jeg kjører Great Ball. Forhåpentligvis så fanger jeg denne her Charmanderen med min Great Ball. Forhåpentligvis... Nei, så hopper den ut. Det er det jeg... Har ikke flaks. Vi prøver igjen. En, to, tre. Yes! Det dukket opp en Nidoran. 545 common power. Jeg kaster ballen veldig, veldig, veldig galt. Eller feil. Jeg gjør det igjen. Oi. Jeg traff jo til slutt på denne her Nidoranen. Den er i, som jeg sa, 500 etter annet. 545. Nå hoppet den ut, så jeg kjører Great Ball. La oss få den nå. Nå har jeg brukt, jeg vet hvor mange Great Ball jeg har brukt. Skal vi se. To. Tre. Nei, dette her. Nidoran er... Nei, så stakk da. Ok, da har vi prøvd å ta over en gym, noe vi klarte. Og nå skal vi prøve å finne om det er flere Pokémon i området her. Jeg er litt usikker om det er det. Og vi er ved Monolitten, så vi tenkte å prøve å finne sted å slappe av. Og så forhåpentligvis så finner vi noen kule Pokémon her. Hallo! På Monolitten så spawner det opp en Venonat i 629 combat power. Det er ganske høyt det. Det er veldig mye sol ute, så jeg beklager hvis det er litt veldig lyst eller om du ikke ser det. Men denne gangen så tror jeg skal bruke en Great Ball. Vi skal ikke slette Great Ball, men vi skal bruke den. Den er jo så høy. Jeg tror det er den største og høyeste Venonaten jeg har. Andre forsøket, det synes jeg har flaks. Vi ser. En, to, tre. Yes! Dette var bra. Dette er min største Venonat i, som jeg sa, 629. Så det er en Charmander, 285 common power. Kaster den ikke på første forsøk, i hvert fall. Spørsmålet om jeg treffer den på andre forsøk. Det gjorde jeg. Andre forsøk. Vær snill og gi meg den. En, to, tre. Yes! Jeg håper ikke lyden har vært skikkelig dårlig, for jeg fant ut at jeg hadde glemt å skru på en sånn der kurv på lyden. Men uansett, dette er en Starview 622. Treff på første forsøk, så noe sånn er positivt. Klarer jeg fangene? En, to, tre. Yes! Har du fått noe bra, Ellen? Jeg fikk en hårball. Da er jeg fornøyd. Hårball? Hvor fant du den da? Her!
Akkurat her. Må vise den da. Ja, men da må jeg finne den da. Ja. Skal vi se. Hvor er hårball? Hårball. Jeg finner ikke hårballen min. Jo, jeg fikk en Alexa-bøs da. En sånn. Hæ, fant du den? Hvor fant du den? Her. Og så fant ikke jeg den. Fant den ikke? Nei, jeg fikk den ikke opp, ja. Seriøst? What? En 520 charmander. Jeg tenker at jeg bare kjører rett på med en ultiball og en berry. Og jeg skal sjekke om denne charmanderen er snill mot meg. En til nå. Ja! Woohoo! Woohoo! Se her. Gotcha! Da fikk jeg mye stardust. Eller jeg fikk ikke så mye stardust. Jeg fikk 100 stardust. 64.000 har jeg nå da. Og 237 candy av charmander. Ja, da har vi beveget oss fra monoliten og en Gastly i 308. Det er ikke verdens beste combat power det, men jeg traff den på første forsøk, noe som er positivt! Og catch igjen, yes! Det spawner en Bellsprout, jeg har brukt en Berry 523 combat power. Jeg bommer på, så klart på første forsøk. Mens andre forsøk, det fungerte ganske bra for min del. Og forhåpentligvis så catcher den. Åh, yes! Yes, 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 yes. Nå er jeg takk nærme på å... Jeg kunne evolve den da. Jeg er oppe i... Jeg kan faktisk... Nei, jeg må ha 100. Ok, jeg er langt unna fortsatt. Men hei, et skritt nærme. Der spawner det også en Charmander i 414. Vi kjører en Raspberry. Treffer den på første forsøk, noe som er positivt. Det som kanskje kan være negativt, at den hopper ut, fordi det er helt normalt. Men, imponert! Jeg fikk den! Woohoo! Da tenkte jeg å avslutte denne episoden for i dag. Jeg håper dere likte denne episoden. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på, eller om du har fått noe kule pokémoner. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi da kan du bli en del av Linselusi, så snakkes vi til en ny episode. Hopp, hopp!